Velkommen til Toten. Her vi står nå, blir det strongman-konkurranse I morgen. Yes, her blir det brutalt. Det fjerde runde av Norge Strongman Cup. 12 stykker fordelt over rundt om I Norge. 2 stykker fra Bergen, meg og Big Baby. Vi klar. Noen fra Østlandet, og ja, det blir helt sykt nivå. 6 øvelser, markløft. Der skal vi løfte, ja, velge inn 3 løft. Ja. Sant? Og det skal være frame carry, sånn flintstone, skikkelig svære tømmerapparat som du har laget. Og de skal fraktes fra A til B. Det blir, ja, nå blir det lastebiltrekk. 20 meter. Ja, og det flatt, og så litt oppoverbakke på slutten. Så det blir ikke for små gutter. Nei, det skal bli utfordrende, tror jeg. Ja. Og så blir det sekkekast over 4 meter bom. Mm. Og det fra 17 til 25. Ja. 2,5 kilo intervall. Det mye vekter. Mm. Og så skal det være en jokepress. Vekten blir 120. Ja, og det skal simulere den gamle øvelsen safelift. Safelift, ja, det der det opprinnelig startet fra, da. Der de hadde rett og slett safer festet på en stang. Ja. Og en stang. Så de presser den. Så det jo tidlig 90-tallet, kanskje. Ja. Det kommer ikke helt til årstallet, men... Og det var det de begynte med, for på en måte gjøre det mer tricky, da. Det utfordrer seg. Det strongman, det det noen varianter av forskjellige øvelser, da. Og det, ja. Det som fint her at du får... Her får du teste litt utholdende styrken I skulderen, og så har du den tekniske delen med medlin, at du har 4 forskjellige stenger og apparat du skal løfte på, så det, på en måte, det blir en sånn bredt spekter på rett og slett ferdigheter med å vise tall. Og det jeg synes du har gjort veldig bra med hver øvelse at du har veldig tydelig en ryggøvelse, sånn som markløft, du har en tydelig grepsøvelse, du har en atletisk øvelse, du har flere, så, men du har liksom truck pull da, eller sekkekast kan gå under det. Og så har du press. Det veldig viktig I en god strongman konk å ha mark eller bøy, press, grep og det å være atletisk. Og da har hele pakken å velse det. Ja. Så det blir... Så jeg synes det øvelse med publikum synes det moro å se på. Ja. Og det det som på en måte litt greia med å arrangere på en plass som Lena her, og det marken og... Forhåpentligvis det bra vær, og det mye folk som her, og det dukker opp stadig noen nye som står her og ser et par øvelser, og så går det videre, så kommer noen nye, og så... Så det plutselig at noen som står her fast hele dagen, så... Jeg tror at det blir show for alle, egentlig, både utøver og publikum, så gleder meg. Følg med, det blir dritbra. Hva skal vi nå? Nå skal vi ned og se på framen. Ja. Og de har du laget? Jeg har laget dem. Ja. Det så vidt plass til det kommer. Så, Tom! I helvete! Det jo dritfett! Se fjor da, så datte jeg seg her ta. Åja. Så nå jeg limt og skrudd og... Så nå skal jeg ikke... Skal du ikke dette da? Var det for tjukke håndtak, sa du? Jeg sier du, Knut, og jeg tror det mye det samme som vi vant med. Ja, jeg tror ikke vi løper like fort. Nei, det tror ikke jeg heller. Det blir litt sånn limit. Du føler kanskje du blir bokset inn litt, kanskje, på grunn av... Tror det ingen som går under 20 på den? Nei. Absolutt ikke. På en vei, begge to? Nei, tur-retur. Tur-retur, ja. Da var det 42, så er det folk. Da tror jeg alle hadde kommet I mål, men ikke med den her. Du var låst på dassen. Ja, kunkdagen. Det det. Klar? Klar om en time. Ja. Ikke klar nå. Så her skjer det mye I en park. Det det. Det ser egentlig kjempebra ut. Ja. Det gøy. Skal bli moro det her, altså. Ja. Så det formen din bra? Ja da. Det nice. Humøret er hvertfall bra. Det viktig. Formen må vi nesten se han. Ja, det sånn det alltid.
Jeg driver og drømte at jeg har konkurrert hele natt, jeg. Det sliter deg ut. Nei, det sånn rart. Det alltid sånn, hvis jeg på en måte ikke har vært stresset på forhånd, så det akkurat sånn kroppen må få det ut. Det sånn der, du skal konkurrere, så jævla idiot. Jeg tror meg hadde vært litt for avslappet I går, for jeg hadde marit I dag. Ja, du hadde det du, ikke sant? Ja, men det faen ikke kødd. Det sånn der, jeg også var liksom så behagelig legge meg, og så bare sånn der, begynner å drømme, så bare, åh. Du på andre siden av Norge og rekker ikke konken, og så det bare tull og faen. Eneste trøstning med I dag tidlig var, yes, jeg fikk jo dyp søvn. Ja. Ja, det jeg aldri skjønt. Det djupt når man drømmer, eller det omvendt? Det I hvert fall ikke lett søvn. Ok, ja, men det bra. Da har jeg hatt ganske mye djup søvn. For lett søvn nesten ingen søvn. Ok. Og så rem søvn jo på en måte når du drømmer. Ja. Og så det dyp søvn. Ok, ja, det har vært sånn midt I mellom. Ja, det sånn, ja. Det synes jeg ikke dårlig før en kok. Nei. Nei da. Så nå det bare å finne en dass og så få lettet litt. Ja. Og så det å begynne å varme opp på diverse, hva? Ja, det får jeg lurt. Ja. Nei, men det blir bra. Jeg mingler videre. Jeg yes, good, good. Lik med det. Takk. Jeg har fått ut en ting veldig fort, det at dette året her, det bare gøy for meg. Ja, ja. Det ikke vits å prøve mot de løvene enda. Må lære litt mer. De her, ja. Hallo? Ja. Du vet ikke du skal komme fra fire? Jeg vet ikke. Ja, det var det gøy. Vi må jo da, vi må jo bare ha det moro. Det jo derfor vi kommer. Ja. Har du hatt litt fremgang I det siste? Et lite fremgang og mye vondt. Ja, mye vondt, ja. Ja. Da vi brødre da. Ja, så jeg sliter litt der. Jeg sliter mye med ryggen, korsryggen. Ja. Så... Det ikke så mange ryggøvelser da, heldigvis. Heldigvis, ja. Men jeg kjenner meg veldig hardt I marken. Ja. Så får jeg bare prøve meg I pressøvelsen da, se hvordan det går. Ja. For det, hadde det vært stein, dekk og mark, så hadde ryggen fått svitt. Da hadde jeg slitt I. Da hadde jeg måttet nok si at det, I dag blir det ikke noe. Ja, så det godt at det noen atletiske øvelser, så truckbull, ja. Sekkekast, sant? Og så det press, ja. Det ikke så galt for ryggen. Truckbull har jeg jo hatt stor fremgang på. Ja. Så I og med at jeg jobber som lastbilsjåfør, så liksom, ja. Trekker jeg det ofte. Så det egentlig en øvelse jeg liker veldig godt. Ja. Fikk jeg jo gjennomgang av Mr. Hulk her I sekkekast. Ja. Så det også har jeg nå hatt tre treninger på nå, og det går veldig bra faktisk. Ja. Så jeg håper egentlig at det skal gå unna. Alle sekkene går. Vi får se, høyre? Ja, jeg håper det, jeg håper det. Ja, for hva høy du? Det jo det, jeg jo bare 1,75. Ja. Så jeg jo en av de laveste. Det jo modig det. Ja, da jeg jo den laveste. Ja. I hvert fall I dette klientellet her. Ja, ja. Da. Og da blir 4 meter litt høyt. Ja, det gjør det. Ja, for de skulle egentlig ikke se. Da. Vi kan ikke gi oss for det, bare Nei. For at vi her små, liksom. Nei, og så må du tenke det du gjør I dag, når du bruker det til sammenligning hva du gjør neste år. Absolutt. Og så blir det en progressiv fremgang. Ja. Og det litt gøy. Jeg var jo her I fjor da. Ja. Da ble det 8. Plass. Ja. Da var vi jo litt flere da, selvfølgelig. Ja. Så. Ja, men spennende. Ja, så må bare gønne på. Ja. Ha det gøy. Masse lykke til I dag. Hjertelig, du også. Jo, takk. The champ, the Hulk, the Mr. He-Man. Vi får se da. Mm. Ja, alle snakker om deg. Ja, det hyggelig. Hvordan føles det? Føles veldig greit. Ja. Blir ikke mye nervøs du da? Neida, det jeg ikke. Nei. Jeg ikke litt så nervøs. Nei. Ødelig for seg selv. Ja. Neida. Du har vunnet cupstevne, du har fått en andre plass. Ja. Så du jo I finalen, så du skal bare ha det gøy, du nå? Ja. Ja. Kommer for det sosiale, egentlig. Ja, sant. Det hyggelig, det. Å ja, få litt erfaring, sant? At du kan gjøre det bedre på det viktigere konkurranser, sant? Ja, absolutt. Mm. Så hjelper mye det å få vært med og tatt øvelsen, da. Ja. Det vanligvis ikke får gjort. Ja, litt sånn... Hva kan vi forvente deg I dag? Altså, marken, den jo liksom... Altså, hva tid vi tar I øvelse, ikke så interessant, men... Hva kommer du til å klare I marken? Jeg vet ikke. Jeg har slet ganske mye med ryggen I det siste nå. Ja. Så jeg kommer til å gå for 280, 300 og 320, tenker jeg. Ja. Kommer ikke til å gå på noe mer der. Safe igjennom, bare for... Ja, vi får se om det går da. Ja. Går det ikke, så går det ikke. Jeg skal ikke arrestere deg noe opp, om du ombestemmer deg under oppvarmingen. Neida. Det skal jeg ikke gjøre. Nei, jeg ombestemmer meg ikke. Jeg gønner på. Nei, men jeg tenkte noe andre veien, hvis du ta tid, 3,30 liksom. Ja. Ja, nei, jeg tror jeg skal ta 3,20 altså. Ja. Ja. Kommer nok ikke til å gå opp noe der. Nei.
Men jeg synes det mye, det jo tross alt raw mark. Ja da, det veldig mye. Mm. Så jeg håper at det skal gå. Mm. Det gjør jeg. Nei, men du får masse lykke til. Takk det samme. Vi heier på deg. Jo, takk. Kom ikke, skal heie på deg også. Ja, ja, det bra. Ja. Hva skjer? Hva skal du si nå? Hva jeg skal si? Ja. Det blir krig nå. Fantastisk. Ja, velkommen til nok en kunk. Jo, hjertelig, hjertelig. Ja. Jeg gleder meg til å se deg i action. Du har blitt litt slimmere og fått til coach og full pakke nå. Yes. Ja, det begynner å få en tung lesing. Ja. Jævla fin fyr. Veldig fin fyr. Du ser nå, dere får noen resultater dere har hatt tidligere, så... Så jeg jobber mye med liksom, grunnstyrka nå, først og fremst da. Ja. For du er jo egentlig kvalet til finalen, du er etter denne her 100%. Så det er egentlig bare for å få litt mer konkurranseerfaring og ja. Bli litt mer rutta I det gamet her da. Ja, ja. Ja. Så nå det egentlig bare å kjøre på. Ja. Ja. Få masse lykke til. Jo, ligge så. Jo, takk. Hvor går det, Magnus? Det går bra. Ja. Det gjør det. Har hatt en god oppkjøring og føler formen egentlig ganske grei. Ja. Har, det noen øvelser jeg aldri har prøvd da. Sånn som yoke press har jeg liksom, jeg har trent på det nå I 4-5 uker. Ja. Men ja. Jeg har nok ikke den mest A4-teknikken der, for at jeg har yoken min som... Jeg har to yoker, men den ene så dritung, tung, sånn at jeg må trene på en annen. Ja. Og den så vinglete. Ja. Så den der super-teknikken der, den har jeg aldri fått det ordentlig, for han vingler så mye. Ja. Det sånn, det så mye slingring I bommen liksom, så det går bare alle veien. Mm. Men jeg har noe presset konkvekt på trening, så... Ja. Jeg får ikke null poeng. Nei. Det jeg ikke bekymret for. Så du har ingen svakheter, men du bare... Altså, jeg har jo helt siden det stevnet I februar på Stokke, husker du? Mm. Så den dekket der, det gjorde at jeg fikk en smell I høyre hånd. Og jeg har jo hatt, gjennom hele sesongen, så har jeg jo ikke fått det farmers eller ingenting. Jeg har vært dritsvak I handa. Så men nå har jeg behandlet det mye da, nylig. Sånn at jeg håper jo at det skal henge ihop I dag, men det litt sånn lotto. Men det var noe dritt, for at... Det, jeg vet egentlig så mye sterkere I klypa enn det jeg har vist I år da. Ja, ja. Det har kostet meg mye poeng. Ja. Ja, det surt med litt sånne skavanker. Så. Ja, det det. Men man må jo bare gjøre det beste ut av det. Det er noe over grønnstreken per dags dato I kvaliken, så hvis jeg holder meg der, så jeg dritfornøyd. Målet hele året har vært å komme til finalen, og nå jeg jævla nærme. Så jeg må jo bare holde trøkken nå. Ja, men du får masse lykke til. Jo, takk. Vi får varme opp showen med. Vi får gjøre det. Eneste for gymmen. Ja. Hva tror du Matti sier på deg? Jeg håper det. Han lå ut en prediction nå. Ja. Idland kom på siste, tror jeg. Nei, jeg gjør ikke det. Jeg gjør ikke det. Han har ikke lagt ut. Men jeg heier på deg I hvert fall. Jo, takk. Du den høyeste her. Ja. Hvor høy du? 2 meter? 2 meter. Ja. Det solid. For dette, da ser du ikke litt mer selv, I stedet for at du skal være fløyta som blæs, og så tror du at du litt... Da har du kontroll. Front hele veien. Front hele veien. Yes. Ja. Dommere har noe... Det vil jo være... Hvis den ikke går over, så kan man selv hente sekken og gjenta forsøket. Det gjør den ikke. Og derfor har jeg sett på at dere rører oppå der, for at du skal minst minimale den sjansen, da. Så den kan jo treffe på siden der, så klart, og la den ligge der, men... Ja, fløyta går, eller hva som koker seg... Ja, jeg tenker det. Du kan starte på med hullet der, og flyge frem. Det ser litt fett ut. Og så tenker jeg at sekken blir lagt sånn. Jeg tenkte kanskje å kjøre på hver side som går inn mot midten, men der blir kanskje litt sur I forhold til hva folk har vant med. Folk har sikkert vant med fra venstre og så til høyre. Så vi kjører der likt på begge. Ja, flest mulig repetisjoner der. Det er viktig også på en måte klare å strekke ut og samle beina. Men om de ikke har øvekontakt med dommeren, det på en måte litt opp til dommeren også å avgjøre om man føler at den riktig da. Det vil ikke bli sånn nødvendigvis at du skal stirre inn I øva. Men han gir et tydelig nedsignal. Og det litt lenger til bars. Og det blir kanskje... Og så blir det litt lengre enn I fjor. For I fjor så ble det kuttet ned noe lengde på grunn av at det var noen misforståelse på noen streker og lik. Så nå I år så vil det bli frem til den knuta.
som är tydlig I sista draget på TV. Men så att vi ska göra ett litet testdrag för att finna ut lite hur det ska stå in. 60 sekunder där då. Ja. Startsignal. Så det kan aldrig man bara och där får det gå kanske lite mer tid på du vill inte kanske bli helt bang bang. Men det tror jag det kanske önskar då. Men vi må få att det fungerer best mulig. For som sagt, reimer lov så klart, ikke drakt. Det lov med kattemark. Kattemark? Ja, det lov. Oppa opp. Oppa opp. Ja da, det det. Det strongman. Fire pressøvelser. Raskest tid der, minutt makstida. Ja. Publikum må bare bare heie fra. Det helt avgjørende. Det en fryktelig tung øvelse dette her. I likhet med alle de andre øvelsene på huset. Da har Kåsa på snøt og på trull til Varsat, altså. Og her det nok ikke dumt å ha vernesko, sånn i utgangspunktet. Selv om det kanskje ikke har det beste fottøy å lette med. Ja, fortsatt tid. Kosta har driven over her nå. Og faen med seg trener og motivator på siden. Og Johansen tar seg tid, men nå det i gang med dette, og det blir tungt dette her. Og det gjelder å disponere kreften utover dagen. Det mange øvelser at der gikk fløyta. Kom igjen mål! Kom igjen mål! Det godt driver nå, denne gangen nå. Og Espen ser særdeles stabil ut, selv om det Larsson som satt standarden for fart over. Og gjør dette her feilfritt, svensken altså. Det går så rundt og ut da. Nå vil vi heie noen kan da. Ja, dette her enorm prestasjon fra Larsson. Og må vi bare må heie fram med Espen som jobber lærte for å få han over her. Han blir nummer tre som får over en tatt. Det som kan han ha ballen til det. Det går i øvelsen her. Takk for å få over da. Og vi gir stor kvalitet. Oi, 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 Ja. Dette ser veldig bra ut. Uheldig der å bli misforståelse i forhold til streken. Dette litt uheldig, og det kan jo i resultatet være prekt av. Men han henter seg godt innopp her, og begge to på oppløpssiden. Og det blindtunge saker der. Falt hånden bare med en og hånden. Kom igjen!
hvis du kom seg i mål. Ja. Nå må vi heie på en... Kom igjen! Nå må vi heie på en... Kom igjen! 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 Det ringer da. Gud på overgård. Kom igjen nå! Gutta tar i. Jeg går ikke på lykene på. Kom igjen! Kom igjen! Se hva som er veldig bra. Han har enormt tempo over her. Og han blir alltid en vei. Folk må være med her. Kom igjen nå, folkens! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Han var helt rått. Han har jobbet. Da går Fløysa, og da Krossnes og Kolde som kommer over her. Kom igjen, kom igjen! Representanter fra hele landet her, altså. Her må vi bare med heia, folkens. Her har vi deltakere fra Bergen og fra Østfold. Og det går jo så helt kul over her. Det må få opp over flerlingen her da. Skal vi se.
tar seg litt tid her nå, kuttbøse, få fokus og fylle noe av kroppen. Og det Stann ut av det, og vi kommer til å ta det av oss neste år, Ferdig. Da vi level! Oi, langt over. Jobb opp, kom her, kom her! Kom her! Og fødene! Kom opp! Gjære! Ja, så var det bare Hafta på Rydland, som vi gjorde, for det som ingenting. Nå skal vi se på, jeg tror det var en som var sterkere, Larsson. Veldig bra, du er løs! Du har sånn inn og tisse seg, og da har jeg fått en liten bare et pål over nå. Det er økning på et par kilo, og det er klart at det er... Klar, ferdig. Der er jeg fokker her ikke da. Kutter du det, for å spare gratis til den andre øvelsen, og der kan du ha fornyttet det. Da er det bra! Lars, ferdig! Da går Følta, og da... Det her er jo blyfort! Ja, kom igjen! 40 sekunder! Håper det gikk bra med Jonsen, jeg vet ikke hvordan skjedde. Det var det! Jeg ser nå, litt i grunnen jeg sa på utenmøtet, at stangen ikke skulle gjøre så mye høyere enn skuldertøyre, for at da kan man gjøre det. Ja, jeg har ikke tatt det her nå. Det er sånn oppsatt på krav, når det er fort gjort å skalle seg til... Hello! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ja! Og helt opp der, og jeg er veldig imponerende. Vi må håpe at det går bra med Johan. Er du klare? Ja, du er ferdig. Men vi får henge den oppåt, og vi orker ikke flere steder her da, gjør vi det? Det ser ut som det går bra, han børster det ta seg, og det er en liten grunn her, det er ikke en jævlig han nå, rett og slett. Men det er ikke vi setter noen tørre i grunnen, han letter ting her da. Men Larsson fikk jo godkjent på vinner der, og det er bokstavlig talt to svette og tårer over løftet sol. Nei! Det er jo en dårlig test av det! Bokstavlig talt to svette og tårer! Vi tårer en del til det her. Nei! Det er bare to svette på den greien som har vært født en gang. Nei! For en prestasjon fra Larsson, og en ny kommentar. Ferdig! Hva er det for deg, Lars? Ja, Jon! Godkjent! Fortsett! Det er en veldig saken. Det her er helt en veldig passet fra... Magnus. 30 sekunder. Og folk er bare med å klappe hele og klappe. Det kommer til å bli bare stå med kjempe på 3. Det er ikke bare her i løftet, men det gjelder bare med å klappe hele og klappe. Da er det
Får tak I knyta, da han fremme, og Johansen får jo et helt enormt mann. Han letteste mann I konkurransen, og allikevel tar seg fram I snøen, I løsningen. Som annerledes gulpe I havresippen. Jeg tror ikke å få mellom beina og publikum her, men nærmer seg jo nå. Kom igjen nå, vi heier frem. Selsen Sørbakk får ordentlig grep på Torve og klar. Der går fløyta! Da må vi være med, ja, folkens! Heia! Kom igjen, Sørbakk! Se på halvledningen! Ta seg fram!
Dette her helt enormt, og det litt motbakke her, folkens. Må ikke glemme det her, det motbakke. Det litt telling, og det klart at dette her tungt, fordi det trenger og tenker det. Og både for at det går fort etter, og for at det faktisk teller mer oppover der. Må vi heie den fram da, kom igjen! Heie! Kom igjen, Arnfinn, ta igjen nå, kom igjen! Ja, men en stor applaus for vår mann fra Gran, Arnfinn Sømmer. Som sagt, med litt helling, og hellingen blir brattere og brattere, for å si. Vi nå har i hvert fall Kosta i gang, nå må vi bare med heia der, folkens! Gjør en innsats her nå! Dette her Her kan alle våre må bidra faktisk, for at det her ser seg helt fram. Ordentlig god driv på lastebilen nå. Og så burde det være så mye enn der, kan man være takket litt uskelig nå. Nå bare med, folkens! Kom igjen nå! Kom igjen, Kosta! Så på noen! Jeg kommer over, flere kommer over, men det er jo veddestyrlig tungt dette her. Det er jo det, så vi må være med og heie dem fram. Ja, men da får vi se på nordlendingen nå da, om han klarer å kalle seg opp der. Ja. Det er konkurransen, så da får vi... Der går fløyta, og Helland er i gang. Sebastian Helland, 21 år, bor på Hamar, fra Nord-Norge, men varme av klappen fram, folkens! Kom igjen, Sebastian! Ta i, alt du klarer! Her har vi litt å spare på kruttet, dette ikke noe disponeringsløp, det bare å komme på full sitting oppover her. Så vi så at den klarer å ta gassen her. Nå er det helt avgjørende at publikum er med, nå har fløyta gått. Og det er jo krutt igjen av kroppen der, da ser vi. Han har massevis av krefter, og dette her kan jo gå hele veien. Få fin driv nå. Helt nydelig. Kom igjen nå, Magnus. Gjør på vettløse krefter. Kom igjen. Og tro det. Nå er vi bare med hele den, folket. Og lyser litt der, men fortsatt har bommet, og dette her kan jo gå. Nei, det er god starten, og vi i gang. Dagens første vedtatt til venner. Det er bra, Skjermo! Vi ikke kom igjen, folkens! Nå går det med heia, da! Nå er det en fin driv der nå! Hvor er fartdagen? Du må drive på den! Ja, ja, ja! Vi har ikke sett på maken siden spytt etter at setten går til under. Kom igjen, Kristi! Nå må vi være med heia, da, folkens! Kom igjen, Kristi! Kom igjen, Kristi! Jobba, mannen! Jobba! Ja, men... Det er nesten det. For å se på sin vetterstyggelig sterke kara. Dra lastebil. I motbakke. Klar, ferdig. Kom igjen! Kom igjen nå! Nå vil jeg være med heia på den Morten da, folkens! Kom igjen, Morten! Ja, i motbakke han. Det er der han gjør det. Prisende sterk som han er i øynene. Det er en fin driv her nå. Kom
Ja, dette her må jo være en særlig stor fart. Ser som dere til himmelen som nesten ikke har sett noe her i dag. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Og dette her ser ut til å gå greit. Har fortsatt tid på seg til å gjøre jobben. Nå varmer vi, folket! Kom igjen, Morten! Det fortsatt framdrift her. Det drives framme. Vi ser jo at vi gjør det. Vi går ut, og da fortsetter hår. Går og fortsetter! Ja, det er bra. Fortsatt! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ser vi at Rizholmen gjør seg klar, at det her helt enormt. Du får vettløse krefter. Kom igjen nå! Må vi være med igjen, folkens! Alle sammen! Ja, det er. Fin part, fin flyt! For en part du får du på siden her nå! Kom igjen, Knut Arne! Her er det bare å jobbe på! Følg at det er helt fin! Kom igjen! Ha en godt moment her nå! Bra, liksom her det. Bra, Knut Arne. Begynt å stoppe seg litt for mange. Vi ser ikke utenfor her. Helt frem nå! Der går fløyta, folkens, så da må vi heie i gang Even her da. Kom igjen, Even. Dette er jo helt nydelig. Og at skoene skal være noe hindring, det nøkter jeg å tro, for dette her er jo vanvittig skjort på munnen. Og her er kjempkort, da. Har du sett? Veldig bra, kom igjen, nå må vi være med, heia folkens! Se på marsjen! Kom igjen, Kallerød! Dette har du! Og fint driv! Det er jo fremoverlent! Voldsomt fremoverlent! Det er en spesiell teknikk, men det ser jo ut av funke! Vi får se da, om du hører helt inn! Nei, for fint, dette er kjekt å gå inn til, men da må vi være med, heia! Matt Hanna på Falkum, og der har flyttet godt! Der har flyttet godt! Kom igjen! Nå er vi helt avhengig av publikum her med heia fram, altså! Kom igjen! Dette er veldig bra, Espen! Hun kraver seg fremover! Helt inn nå! Kom igjen! Nei, enorme krefter i sving her, der Espen Nordhagen tar seg mot Torka, og da her trenger hun å heie seg! Tommy Solheim, 36 år fra Sogn. Han er offshore-rørlegger og er en harding til arbeid, og en harding til å dra tøv. Det er helt overbevist om. Kom igjen nå! Kom igjen, Tommy! Der har fløttet godt, og han ser ut å få en god start der. Bruker arma i begynnelsen, og har voldsomme krefter i beina. Ja, det er fint liv her. Fint liv! Thank you.
Det er godkjent. Godkjent, rett opp på... Kjør på! Fortsatt lett. Hold i gang! Kom igjen! Det er godkjent. Det var Johans der på... Kom igjen, Johan! Hold i gang! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ja! Godkjent! Alle må rope big baby! Big baby! Big baby! Bjørn! Men, hva er det bra innsatsen? 290 kilo.
Kom igjen! Kom igjen! Hør på! Vent, kom opp. Lars, kom igjen! Kom igjen! Kjem i gang, og Kolstad også har noe på brystkassa nå, og da det siste presset. Den går veldig greit for Kolstad i hvert fall. Johansen ser ut til å ta den her nå. Veldig bra, Kim! Begge to videre. Må vi rulle unna stenger, som ikke snubler i dag, hvis det skulle gå bakover. Kolstad må gi det i hvert fall et par forsøk, mens Johansen har fått godt grep om den Apollons akselstonga på 120 kilo. Er jo sterk i klypen, Kim her, og der kan komme og ta fordel på sin digre stengen. Er nesten og melder ut der. En stor applaus for Kim Johansen i hvert fall. Jon Kolstad gir seg ikke på dere møkka, men da gjorde han seg allikevel og trekker seg ut. Deltagerne melder seg klare, og der i går fløyta. Da det bare å kjøre i gang. Og det lover det. Begge har stonga på brystet og får godkjent første løft, begge to. Og da det rett bort på Apollons aksel, 120 kilo. Og her grepet vesentlig, det gjelder å ha litt bigre hender. Og ja, begge godkjent ut, der. Begge får den godkjent, både Rødegård og Sørberg får den godkjent. Da det beryktet ved Handal da. 71 kilo. Den var det bare to stykker som var godkjent her i fjor, og det er spennende å se om noen er kar om å få noe her over hugget i dag. Det går rykter om at det er flere her som har trenet med slik hantel. Kom igjen! Da får vi se da. Får den godkjent, Sørberg? Kom igjen, 5 sekunder. Veldig spennende, har tid på seg fortsatt til å klare stokken. Og der fikk og Ødegård godkjent hantel. Kom igjen, Karin. Nå må vi bare være her da, folkens! Det den tyngste dette her nå. Og siste. Der kaster jeg et hankle Ødegård på den. Samme gjør Sørberg, men da har vi et steg nærmere. Og stor applaus for gutta. Erna klapper. Det veldig moro at så mange har møtt opp, og da må vi gi lyd fra deg nå. Kom igjen! Rett opp fra Larsson blir godkjent. Får den godkjent på Helland der, og Larsson godt i gang med stong nummer to. Får den godkjent fra dommer, veldig bra. Og Helland i gang med sin stong nummer to på 120 kilo. I det Larsson jobber på hanta på 71 kilo på en arm, altså. Får ikke den godkjent der, Larsson, men Helland får godkjent løftet sitt. Og har fortsatt noen sekunder på seg nå, svensken, til å få hantall over hugget på strak arm, og
at dommeren senker armen. Der får han den godkjent, og da har han fortsatt litt tid på seg for stokken. Det blir spennende å se om Sebastian Helland klarer å få han på strak arm. Klarer han. Har et par forsøk til. Kom igjen, Sebastian, må du klappe for den da. Da har vi Kristian Larsson som jobber på stokken. Og stokken blir godkjent for Larsson. Stor applaus for vår mann fra Sverige. Her er noen begge, Tommy Solheim og er jo vettløse krefter i sving. Og Henning Bonner godkjenner den. Det samme gjør dommeren der, og begge er videre til øvelse nummer to. Og se på om Tommy får den over ryggen og får den godkjent fra prøvene der. Det går fort nå. Det går unna her. Og han er allerede på antall Tommy Solheim. I der, din baby får godkjent grunstongen som er her. Alt er godkjent, bra for det. Det er en vanvittig tempo. Du må bare heie på den, Tommy, på siste øvelsen. Og ikke minst Trostensen som er på hatt da. Kom igjen! Kom igjen, Tommy! Kom igjen! Ja, press nå! Press! Og hatt er godkjent der, og Vilby. Tommy Solheim kaster ned stormen og får den godkjent, og vi må gi en stor applaus. Og i sammen så kan vi heie i gang Trostensen som er i gang med stokk. Har du sett? Ja da! På den godkjent! Ja! Fuck yeah! Bra jobba! Vi skal høre oss sammen med den lille. Rett opp nå! Kom igjen! Vi er litt med klappen med Hildland, men Nordhagen går raka vegen videre. Tennsporten nummer to kaster det opp. Ja! Idla nå videre til stokken nummer to nå, i den Nordhagen tar tak i hantlen. Får den på strak arm, får den godkjent også. Veldig bra. Espen over igjen, Espen en stor applaus da, i den tar stokken her nå. Det er 130 kilo som skal være over nettet. Og han bruker hele kroppen. Får den godkjent fra stokken over. Yes! Idla nå kaster i stokkene. Der går fløyta, og dette her er det grand finale, folkens. Her var det stor applaus, begge får godkjent på første hold. Det er en close race her nå. Det går fort. Si da at det er en mot Risholm som har kommet best ut på denne øvelsen, men de er... Neida, det er helt dødt løp, og begge to er på hantelen nå og skal løfte den opp, får den på strak arm. Samler bena, slipper den ned, og det er helt likt her, der hun går løs på stokken på 130 kilo. Men det må jo gå litt på kondisjon nå. Åpen Kolderud. Ja, det er helt rått. Det går så fort. Palmer det opp, og vi rekker omtrent til å følge med. Men om vi får en stor applaus da for Isang der også. Ja, det er bra. Det er helt enkelt. Stor applaus på gutta. Veldig bra jobba. Yes! Helt enormt. Be the best and strong man.
Ok gutter, nå vel dere så å si sikret finale. Tror det i hvert fall. Ja. I så fall så det ikke stor innsatsen i Exile, men jeg tror faktisk det bankers nå, tror jeg. Ja. Og dere har ikke skadet dere heller. Nei. Og det jo veldig deilig å kunne avslutte en konk med å kunne fortsette veien videre, i stedet for å liksom begynne med rehab rett etterpå. Så, Nei, men jeg veldig fornøyd med oppsettet av konken. Det har vært veldig, gått veldig bra. Ja. Gått bra utstyr. Ja. Mye folk. Kule øvelser, sant? Jens Petter dritflink. Han lager utstyr rettet mot konkurransene. Ja. Han setter opp sånn som dette her. Altså, det er så velgjort da, hver gang vi kommer til han. Så det er creds til Jens Petter også. Ja, veldig. Så dere kan anbefale Vedar Sigli? Absolutt. Absolutt, ja. For erfarne, eller om du er nykommer, så er dette en kjempekonk. Jeg debuterte selv her, så det er en kjempekonkurranse for alle. Ja, men det er godt å gjøre. Ja. Så da kan vi se mer til dere fremover da, i finalen og full rulle. Så får vi gratulere Knut med en jævla sterk andreplass. Yes. Mm. Så du skal følge kanalen hans, like, subscribe, kommenter, del videre. Og del med vennene dine. Yes, veldig ryddig. Takk skal dere ha for god innsats i dag. Like så. Snakes vi. Yes. Ja. Espen Nordhagen. Ja. På pal i Norges Roaming Cup. Ja. Yes, not too bad. Det føles bra. Ja, det var sterk line på også. Det var det. Jeg var egentlig veldig fornøyd med det, altså. Ja. Det morsomme nå er at jeg kjenner at jeg er mye jevnere på ting, mm-hmm. og at jeg holder koken og konsentrasjonen en hel kunk som er lang da nå i dag med 6 øvelser og steikende sol, og det er sånn fint å ta med seg. Ja, så overvektig som vi er, og vi holder ut i denne steikende sol. Altså, for folk aner ikke for en trykkoker det er å gå inn i. Det, jeg har jo fått Jørgen til å knyte skoene mine hele dag og knyte opp og ta på. Og, Så, men sånne ting, det er ikke kønn, sånne ting der også hjelper litt, for du blir ikke så trøkka når du bøyer deg ned. Vegel måtte du ta med nislivsen der, liksom. Ja, sånn er det. Der, man offrer mye, men det er... Sånn som i dag tidlig, så er det ofte sånn du føler på, og jeg skjønker at jeg gidder rett før, for du har nerver og ting, og bare, hvorfor utsetter jeg meg for det? Mm. Og så går det bra, sånn som for oss to i dag, du på andre, jeg på tredje, så er det bare kjempemestringsfølelse. Og nå har du fått sterke poeng, så nå trenger du ikke tenke på Hamar kontra. Nei, nå hadde jeg egentlig vurdert å være med nå, tenkt å være med nå neste helg, men jeg tror faktisk jeg tenker litt helse, og så prøvde å få reparert litt ting som ikke funker på kroppen, og så stille så sterkt jeg kan i finalen. Får legge deg opp på jacuzzien din. Jeg skal hjem og fylle i kullebad nå, og jeg gleder meg så sinnssykt. Ja. Det skal bli helt nydelig. Folk må følge med på kanalen din, så de kan se... Espen Nordhagen, skal vi Du har jo lett video litt. Fra gymmene dine. Du driver to gym, og så... Driver to gym, og har... Garasjen full, alt av utstyr, og trener med Jørgen, vinner av Clash of Titans, nei. Clash in the Mountains. Si en gang til. Clash in the Mountains. Høyre. Clash in the Mountains. han har bare et gir. Ja. I dag tidlig så prøvde jeg å få han til å kjøre fortere, for jeg var stresset. Han bare, jeg blir liksom litt stresset. Det var sånn, det er så fint for deg da. Neida, så nå... Da kan man lære mye om treningsmetodikk og prøver alltid. Og, for du har alt av utstyr og så er jeg jo, hot and cold treatment og full rulle. Prøver også, hver eneste video så prøver jeg også å legge inn litt nuggets med ting som man kan ta med seg. Mm-hmm. Det kan hende det høres ut som tull og fjas og sånn, men hvis man hører etter og så legger det inn, så kan, sånn som du og jeg, to ringrever som har vært med en stund nå, kan du spare et par sekunder her. Riktig skovalg, riktig valg av varmere, ikke bruke varmere. Altså, det er mye sånne småting du lærer deg til etter hvert. Så absolutt. En versjon av meg nå, som hadde vært like sterk som for 3 år siden, hadde sannsynligvis slått den versjonen. Mm. Så det er veldig, veldig artig.
Det er mange, ja, det er mange leveler på en måte som man kan være god på. Folk får ta loggesingen og sjekke, og så gratulerer med tredje plass. Og gratulerer med andre plass. Jo takk. Jævla irriterende, men det er synssykt bra gjort. Det får bare være. Når du er så sterk i markløft, så føles det ikke vondt ut at du slår meg, for det er fullt fortjent. Så det er knallbra. Ja, men takk for det, og vi ses i finalen. Det gjør vi. King Kong, ha det. Hei. Yes, for en brutal konkurranse. Det var gloheit der ute. Det var på en mark, ujevnt underlag, lite pause mellom øvelsene. Det var rett og slett veldig gøy, for det skal være liksom en strongman. Det skal være hardt, brutalt, svette, blod, alt. Og ja, det endte jo godt for oss begge. Vi klarte faktisk målet våre. Jeg ville ha andre plass, i hvert fall pal. Så godt fornøyd med det. Og du? Fikk femte. Dritfornøyd med det. Det var det jeg så for meg håpte på. Ja. Men litt ulempe med kne i dag, så gjorde at jeg hang litt bak på to øvelser. Men ellers jækla fornøyd. Det har vært en sinnssyk prestasjon, og det er sterke gutter. Og det er dritgøy. Ja, det var hissig felt og veldig gøy opplevelse. Og jeg hadde ikke feilfri kunk, men jeg traff hvertfall på formen. Men jeg gjorde en del feil, men det var likevel så brutalt for gjengen at jeg kom helskinnet gjennom.